jeg er plutselig veldig sminka, men det er en grunn til. Jeg og Guro skal filme en first impression i dag på noe vi kjøpte vårs. Hvor fant vi ut at vi kjøpte, Guro? Porsgrunn? Ja. Det er noen sånn lip liner og lipstick set fra Isadora, som da kommer i samme fargen. Så det her er fargen jeg skal teste. Jeg elsker fargen, men nå får vi se. Det står det at lip lineren skal være waterproof, så vi får se hvordan det går. Men vi driver nå og gjør oss i stand til å kjøre. Det er kaldt her. Herregud. Ja, Guro har hatt på oss mer klær i natt enn vi noen gang har hatt på oss på den turen her. Kanskje unntatt i seilbåten. Men det har vært en litt kald natt, det har det. Så vi driver nå og gjør oss i stand, så vi kan kjøre av gårde så fort som mulig. For å være helt ærlig. Men det er veldig fint å være ute, da. Nå er det 80 grader ute, da. Ja, men det er jo sol, da. Det er det. Det er det. Så her kommer Guro. Så nå er det Guro sin tur til å filme introen til sin del av first impression greia. Så skal vi kjøre. Da reiser vi fra Beitostølen. Hopp, hopp. Vi må tilbake hit en gang, Guro. Ja, vi har jo ikke akkurat noe sett noe. Nordvest. Deretter, ta til høyre. Ta til høyre. Deretter, ta til venstre. Ta til venstre. Ta til venstre, du. Guro, ta til venstre. Ja. Er det jeg sier? Nå kommer det bil, men ja, så... Ja, det ser jeg. Grim snakket om at han... Oppover deg, Pia, der kommer du til å kjenne deg igjen. Jeg vet, det er derfor jeg filmer. Men Grim snakket om at han hadde huset til Beitostølen, og så kanskje vi kunne møtt dem her en gang. Fortsett rett frem. Jeg er ikke noen sånn stor skiperson, men... Nei, nei, men... Vi kan passe lia, vi. Så kan de stå på ski. Høres fair ut. Nå kommer vi til deg, jeg kjenner meg igjen. Der var der vi fikk den svære hytta. Ja. Til salg? Ja, da. Det husker ikke jeg. Det var der vi fikk den. Men ok. Oh my god, Guro. Hvor lenge siden er det ikke vi har vært her? Lenge. Det er litt omvendt. Eller husker jeg helt feil nå? Jo, jeg tror vi kommer andre veien fra enn det vi er vant til. For vi er vant til å ha de her på den siden, er vi ikke det? Jo, butikken og sånn, men vi kom, nei, det er ikke omvendt, det er bare at det har blitt bygd annerledes, holdt opp sin. Ja. De har jo bygd ut siden sist vi var her, for her er du Coop Rix og Vinmonopolet, faktisk. Kjøpesenter. Ja, men vet du hva, det er jo jævlig smart da, å ha Vinmonopolet her. Kring! Må jeg si. Oh my god, Guro, se, kjøpesenter og kjøpesenter, men... Peppes ligger her fortsatt! Herregud, vi husker jo at Peppes kom hit! Peppes var, her var vel en av de første stedene vi spiste på Peppes, tror jeg? Ja! Jeg trodde at det var i Göteborg, men det må jo ha vært her. Kina-restaurant har de fått her, da. Nei, vi må jo tilbake hit. Peppes! Leieover, og Spar! Det ligger fortsatt butikk her! Det er søndag som er på. Tapasbar, Guro. Oi. Kirim og Thea, skal vi leie vår en campinghytte eller en hytte eller noe sånt her, og så ta en... Og så ikke stå på ski? Ja. Ta en lang hei her en annen gang. Kanskje jeg til og med får med meg... Det? Ja. Det var egentlig litt sånn vilt å kjøre gjennom Beitostølen, for at jeg kjente meg jo veldig godt igjen samtidig, så det var veldig mye nytt. Eller annerledes der, holdt jeg på å si, men selvfølgelig, jeg vet ikke hvor mange, altså, det er jo i hvert fall 10 år siden vi var her sist. Ja. Så, ja da, nå kjører vi forbi en hel haug med hytter, og utsikten her er jo bare helt vild, så jeg tror jeg må snu kameraet rundt igjen. Og selvfølgelig da, så skal vi kjøre forbi, disse trærne! Jeg ser liksom bare en brøkdel av hvor fint det var liksom rett frem her, men vi får håpe disse trærne forsvinner. Overraskende mye folk her da. Vi møter jo på mer folk her nå enn vi gjorde hele turen i går. Se her da! Jeg ser ikke om det skinner, men jeg tror ikke det skinner veldig. Men se her på de fjellene! Som vanlig når det gjelder GPS-en og sånn, så er jeg Guro litt forvirret. I går når vi satt på hytta, så sjekket jeg
så sjekket jeg, hva heter det, avstanden fra Beitostølen til Lom, og fikk beskjed om at det var 3 timer og 45 minutter eller noe sånt nå. Når vi satte på GPS-en når vi skulle dra i dag, så fikk vi beskjed om at det var 2 timer og 11 minutter. Så jeg bare, jaha, hva er riktig? Så det gjenstår jo å se, jeg regner med at det vi har fått i dag er riktig, for da kanskje om det var noe med dekninga, eller om telefonen trodde jeg var til et annet sted, eller hva det var for noe. Men, oh my god, Guro, se da! Altså, du kan jo ikke se, men se litt for det. Ok. Altså, se på den utsikten! Oh my god, vi må hit! Det er jo så mye fine turområder her, det å gå tur og sånt på Beitostølen er jo fantastisk. Det er reinsdyr! Jeg måtte bare filme. Holy crap! Guro, forklar til alle sammen hva som skjer. Vi ligger bak en idiot! Og det har vi gjort en stund! Jeg vil ikke mer! Vi ligger bak en bil som ikke vet hvor gasspedalen sin er, dessverre. Altså, i 60-sona så ligger den i 50 eller mindre. I 80-sona så ligger den i 60 konstant! Det er 20 under fartsgrensa! Og det er litt veier her som er litt vanskelig, så man får ikke akkurat kjørt forbi overalt. Så ifølge Guro, jeg har lært mye i dag, men da skal man legge seg inn til siden, slippe forbi bilen som ligger bak hvis man ikke klarer å ligge i fartsgrensa. Ja. Men det har heller ikke denne bilen foran hørt om. Nei. Det hadde jeg gjort hvis jeg... Altså, det er helt greit om man synes det er ekkelt å kjøre på de veiene her. Men da må man se om litt hva, om det ligger biler bak, og så må man ta og blinke seg inn til siden, og så må man stoppe sånn at de bilene som faktisk kanskje da enten er vant til å kjøre her, eller som faktisk liker å ligge i fartsgrensa, at de kan kjøre forbi, og så kan du putte deg og gå deg som en sånn gammel dame, men slipp meg forbi! Øy! Jeg hater, så er det folk som ikke ligger i fartsgrensa. Alt annet, jeg har super tålmodighet på veien, jeg blir ikke irritert for noen ting. Men hvis du ligger 10 eller mer under fartsgrensa, så blir jeg irritert. Og nå er jeg irritert, for nå har jeg ligget bak han idioten her i en halvtime. Nå nærmer vi oss, vi er, skal vi se. Ja, vi har vel, ja, vi har 35 minutter igjen til vi er i Bøvdalen. Og jeg er blid igjen. Ja, vi endte selvfølgelig så fort denne ene dumme bilen kjørte inn til siden, jeg tror faktisk de skulle stoppe. Ja, de skulle ikke, de slapp meg ikke fram, for å si det. Nei, så endte vi bak en nederlandsk bil, tror jeg det var. Ja. Og en sånn svær bil som lå mestparten av tiden midt i veien, så vi kunne ikke kjøre forbi den. Men han stoppet inn til siden etter hvert, og slapp oss forbi. Så fort han fikk sjansen, så han prøvde å blinke først for å vise at det var trygt å kjøre forbi. Men fordi at han der var svingte litt sånn ut i veien, så tørte jeg ikke å ta sjansen på det. Så etter det, så fort han fikk sjansen, så la han seg inn til siden og slapp forbi meg og se en bil til. Ja. Så det er sånn man skal gjøre. Thank you! Ja, så nå er Guro blid igjen. Vi er i Lom, trær. Jeg vil ikke vise det litt i hvert fall. Vannet er sånn skikkelig sånn aqua-følelse. Hvorfor sier jeg følelsen? Farge, aqua-farge. Så det er litt sånn grønt-aktig vann, og det er litt stille å se på. Nå har vi også møtt på litt flere biler. Men det er utrolig fint her. Som dere ikke får se, for dere ser jo bare trær. Jeg vet ikke om vi har forklart ordentlig hvorfor vi skulle hit. Vi har vel nevnt det i disse oppdateringsvideoene som vi har filmet før vi dro, men jeg vet ikke om vi har snakket om det i vloggen, men vår farmor og hennes side av familien er fra Bøverdalen, som ligger i Lom. Jeg og Guro har ikke vært her siden vi var en 5-6 vel, og oldemora våre som bodde her er den eneste oldeforeldrene som jeg husker. Jeg vet vi har møtt faren til mormor, men det var liksom sånn så vidt på den, ja, på den alderen rett før vi lærte å gå, liksom. Så han har jeg ikke noen minner av, men jeg har minner av oldemor Mina. Så vi hadde veldig lyst til å dra innom her og se stedet igjen. Så har vi lyst til å besøke graven til oldemor, for jeg og Guro var ikke med i begravelsen når hun døde. Hun døde når jeg og Guro var 11. Og det er, du er ganske ung, og du skjønner vel hva på en måte døden er, men for meg og Guro så gikk det mer på det at vi var kjemperedde for å se
farmor og pappa lei seg, så vi tørde ikke å være med i begravelsen. Så vi har litt lyst til å prøve å finne graven hennes og besøke den. Og så skal vi få filma et par klipp til Lilleberg-delen av My Heritage-videoen. Nå hørtes det ut som jeg ble skikkelig. Vi måtte bare stoppe. Jeg fikk sånn lyd. Men ja, så vi har lyst til å prøve å få filma litt av Bøverdalen da, som vi kan ha med innimellom i den videoen, sånn at vi kan få litt en liten vri på My Heritage-videoen. Vi blir nok ikke her sånn kjempelenge. Vi skal også ned opp, bort til Lom, der vi mest sannsynligvis skal få møte Elise, noe som er veldig hyggelig. Vi skal først til Bøverdalen. Jeg tror faktisk Guro og jeg at vi husker så vidt. Kjør ut av rundkjøringen. Fortsett rett frem. Men jeg vet ikke om det er fordi at jeg har sett bilder av det, eller om det er fordi at jeg liksom på en måte har det i hodet mitt. Det vet jeg ikke. Ikke den. Men det kan ikke være den. Nei, for jeg mener, husker du så annerledes ut også? Panini med salami og ost. Det er godt. Mm-hmm. Nå er vi i Ringbu, var det det heter? Takk for Ringbu, ja. Ja. Jeg vet ikke om det er sånn du snakker her. Det er ingen som snakker sånn, tror jeg. Vi har dårlig forsøk på å dele. Ja. Det var så utrolig fint å være i Lom og Bøverdalen igjen og bare se akkurat det vi hadde lyst til å se, holdt jeg på å si. Å få besøk av en tolvemor og sånne ting, det var veldig godt egentlig. Det var også utrolig hyggelig å møte Elise, Mari og Live som kom og møtte oss i Lom og sa hei, og det var veldig koselig. Det var gøy at vi har folk som ser på oss i Lom, synes jeg, for at Guro mente vi er fra Lom, men en del av oss er jo fra Lom siden farmor er derfra. Så da er det morsomt å møte folk som ser på videoen vår som bor der, og det var veldig hyggelig at de gadd å komme og treffe oss. Og vi fikk spist litt lunsj også, og det smakte godt akkurat da, for jeg var sulten. Jeg er egentlig sulten igjen, men det kan jo umulig stemme. Nå er vi på isjakt. Vi er på isjakt. Herregud. Jeg trodde du sa navnet på stedet, det er isjakt, det var et rart navn. Men ja, Guro har lyst på is. Jeg også har vel egentlig lyst på is. Vi har ikke spist så veldig mye is i den ferien her. Vi spiste jo frozen yoghurt i Bergen og introduserte det til Grim. Det tror jeg var en big mistake. Men det er halv pris på, hva er det, denne funky frozen yoghurt, er det han heter? Funky frozen, tror jeg han heter. Ja. Den kjeden har halv pris første fredagen hver måned, så da kan man jo få dobbelt så mye is for samme prisen som man får ellers. Og hallo, det passer bra. Nå skal vi se, klokka er 3:50. Nei, klokka er 10:30. Så vi lurer på om vi kommer til å være i Oslo sånn rundt mellom 6:30 en gang. Men vi er en time tidligere i Oslo enn det vi trodde vi kom til å være. Men det var fordi at det var et eller annet gærent med GPS-en, så den har jo
ikke tatt det riktig i det hele tatt, når det gjaldt hvor lang tid det tok å dra fra Beitostølen til Lom. Så jeg vet ikke helt hvor logikken har vært der, men det får gå. Men is! Is! Hvor er isen hen? Is! Nå skal vi over. Det er som en flue, da! Nå skal vi over en meget stilig bro, egentlig. Kjære armkjøringen. Mjøsbrua. Rett frem. Ja da, takk. 148 kilometer skal vi rett frem, Guru. Jeg tror ikke vi trenger GPS-en, jeg. Vi er i Moss. Vi har vært i Moss en stund da, men nå kjører vi av E6-en. Yes. Nå er vi snart hjemme. Altid når man kommer hit, da er man hjemme. Ja. Selv om man ikke er helt, helt hjemme, så er man hjemme når man kommer hit. Sånn er det bare. Det er man. Yes. Og her var det mye folk plutselig. Så nå skal vi bare kjøre hjem og tømme bilen og... Jeg skal redigere videoen som skal ut i morgen, og jeg må redigere vloggen, og så må vi få lastet vloggen fra i går. Guro skal alle treffe kjæresten sin. Ja. Og så blir det antageligvis veldig tidlig kvelden, for jeg må opp 6:15 i morgen. For jeg skal på startkurs på sykehuset. Så... Ja, se, nå kommer denne timingen til mamma igjen. Hva sånn? Ja, nå spurte hun om vi var hjemme. Det var utrolig timing. Da er vi hjemme. Kjent bakgrunn. Akkurat nå så er det litt sånn kaos her, sånn litt sånn vi har nettopp kommet hjem kaos. Men det får vi regne med et par dager. Nå har jeg dusjet og skiftet, og er nå klar til å dra og besøke kjæresten min. Klokka er 8:55. Så det er på et tidspunkt, synes jeg. Fem over ni, ja. Jeg ser en sånn speilvendt i kamera, så det var ikke så lett. Men i hvert fall, tusen takk for at dere har fulgt oss på ferieturen vår. Det har vært utrolig gøy. Vi skal begynne med at vi savner Bergen og Thea og Grim og Lilja. Det er veldig rart. Til morgendag så var det veldig rart å våkne og ikke liksom si god morgen og sånn. Pluss at vi har hatt Lilja-sangen på hodet, i hvert fall store delen av kvelden nå. Vi går og nynner på den hele tiden. Men nå er vi hjemme. Vloggene går tilbake til normalen, ish. Kanskje ikke helt. Ikke med det første. Jeg har jo fortsatt ferie en uke til. Reiser på hyttetur til torsdagen. Samme det. I morgen så skal vi til mamma og spise middag. Jeg skal filme en lookbook. Pia skal på startkurs. Tirsdagen. Tirsdagen er YouTube-dag. Er det ikke det? Jo, så var det et eller annet på kvelden da. Det var kanskje mamma, men det var tirsdagen er YouTube-dag for oss i hvert fall. Ja, og så skal jeg rydde skapet mitt. Ja, så tirsdagen er YouTube-dag. Onsdagen så skal vi til Oslo, være litt turister, og så skal vi på Troye Sivan-konsert på kvelden. Så ikke helt vanlig uke da, men vi er i hvert fall tilbake i Moss. Og det er litt deilig, kjenner jeg nå. Selv om det har vært utrolig deilig å være på tur, så er det veldig deilig å komme hjem igjen nå, egentlig. For da betyr at jeg er ferdig med å kjøre bil. Nå skal jeg bare kjøre bil litt for å komme meg til kjæresten, og så skal jeg ikke kjøre bil før morgentidlig. Så veldig lenge. Kanskje så er det ikke, men altså, dere skjønner hva jeg mener. Jeg skal ikke sitte timesvis og kjøre i hvert fall. Så da sier vi natta. Tusen takk for at dere så på. Vi er forresten bare, nå er vi veldig nærme 1000 abonnenter, folkens. Vi mangler, hva da? 19 stykker? Ja. 19 stykker? Holy crap! Jeg kjenner at, yay! Ok, anyway, tusen takk for at du så på. Ha en fin dag. Så ses vi i morgen.